Hallo og velkommen tilbake til en ny video. Dette er del 2 av min språkreise med EF 2015. Så, til Brighton. Det er veldig langt, men sånn ble det. Og i denne videoen skal jeg snakke mer om aktiviteter, undervisning, skole og så lignende da. Og så må jeg bare minne om, for jeg begynner at dette er jo bare for det stedet jeg var på. Eller, på det stedet jeg var på. Jeg var jo i Brighton, så var det det spesielle universitetet jeg var på, så just saying. Så hvis jeg sier, ja, vi fikk en tur til en fornøyelsespark, og der hadde vi det kjempegøy, det betyr ikke at dere får det i Malta, i Florida, whatever. Så, just remember, this is for the place I was. Så, da tror jeg bare at vi går rett inn i spørsmålene. Måtte du ha en test før du dro? Ja, jeg måtte ha en test før jeg dro. Og denne testen skal du ikke få hjelp av noen. Du skal ikke bruke internett, du skal få hjelp av noen. Jeg og Ella, vi satt i samme rom, men vi gjorde hver for seg. Og det er veldig viktig at du ikke jukser eller får hjelp av den prøven, fordi det nivået du presterer på denne testen, det er det nivået du vil komme i en klasse. Det var 5 nivåer, og du vil da bli puttet inn i en av disse klassene ut fra hvordan du presterte på den testen. Så om du jukser, kan du komme i en kjempebra klasse. Ble dere delt inn i klasser etter alder? Nei, som jeg sa, vi ble delt inn i nivåer. Er det noe spesielt man må ha med seg for å dra på språkreise? Det som er, det er at du får en pakkeliste før du drar. Og det er jo en del papirer du må ha med, det er penger, det står i den der pakkelisten, så det får du jo beskjed om. Men på akkurat det stedet jeg var, så var det ikke hårfønner. Jeg fønner jo ikke håret. Men om du vil fønne det, så hårfønner. Men du får vite det meste før du reiser, så jeg kan godt ta og linke nede til nettsiden deres. Jeg har en bok her som jeg fikk, skal vi se, før jeg reiste, som er studentboka 2015, hvor det står regler, en liten pakkeliste, aktiviteter, destinasjoner, masse sånt, og man kan finne ut lignende på nettsiden, og man får en brosjyr og sånt, så jeg kan ta og linke det nede, så om dere har flere spørsmål, så kan du sjekke. Ja. Hvor mye undervisning hadde dere? Vi hadde mandag til fredag 3 timer per dag, så var det mye grammatikk i timene. Jeg la ikke merke til så mye grammatikk. Vi hadde i hvert fall en lek, hvor det var at læreren delte oss inn i 2 grupper. Det var liksom ikke så mye sitting og skriving. Liksom, vi satt ikke og skrev masse verb og bøying og sånn. Liksom, hun lagde leker ut på det, sånne morsomme ting. Og det vi gjorde, så delte oss i 2 lag, og så delte hun tavlen i 2 lag, eller 2 deler. Og så var det slik at da klapper det gå, så skulle den første ta og skrive et verb i past tense eller en form da, og så skulle neste, og så hadde de tid på oss, og så var det tiden gått ut, de som hadde flest ord da. Så. Hva gjorde dere i timen der? Vi hadde en del leker, og morsomme sånne oppgaver vi gjorde med hverandre, og så fikk vi, jeg har det her faktisk, denne her boka, Passport to Learn, som bare er en bok hvor det står mye sånn hvis du holder kontroll på dagene dine, eller hva du har gjort i hver time, om det er noen ord du lurer på, eller vi har en definisjon på. For her så var det hvis vi kom på noen ord som vi ikke forstod, så skrev vi ned hva det betydde. Og litt sånn, nei, det var feil siden faktisk, ja. Det er sånn jeg mener, så denne her er, og så hadde vi den her boka her. Og det er med forskjellige temaer ned her, og så valgte vi på hver time og leste om det temaet, lærte litt mer, og så skrev vi sånne oppgaver på siden hvor vi svarte og sånt da. Og jeg synes i hvert fall det var kjempegøy. Så, neste spørsmål. Var det skummelt i timene? Jeg synes ikke det var skummelt i timene. Jeg var nok blant de som snakket mest, egentlig. Og jeg var ikke så redd, fordi jeg visste at de i den klassen var på mitt nivå, så de forsto like mye som jeg forsto på en måte da. Kom du på aktivitetsgruppe med Ella? Ja, jeg kom på aktivitetsgruppe med Ella, og det var jeg kjempeglad for at jeg gjorde. Men når jeg kom dit, ikke sant, så jeg at alle som reiste sammen, sånn to og to eller tre, whatever, alle de kom på gruppe sammen, så jeg tror at om de vet at du reiser sammen noen, så kommer du på gruppe med dem. Jeg og Ella hadde til og med rommet sin hverandre, liksom. Hvor flaks er ikke det? Kunne du velge å ikke være med på aktiviteter? Nei, du fikk ikke velge om å ikke være med på aktiviteter. Om du var syk selvfølgelig, så kunne du jo si for at du var syk, og så fikk du lov til å bli med, men aktiviteter, det var liksom, du var med på aktivitetene. Og det var tidlig du skulle møte opp til, det var opprop, om du ikke kom, så ble folk sånn veldig redde for at du ikke var der, men man skulle være med på aktiviteter. Hvordan aktiviteter var det for alle? Det vet jeg ikke, fordi jeg hadde sånn fun pack, hvor jeg fikk noen ekstra turer og utflukter og litt sånt. Og jeg var egentlig med på alt da, siden jeg hadde det. Men det kommer an på hvilken destinasjon dere stiller og sånt, så du får bare ta en spørre EF eller sjekke nettsiden. Det er mitt svar. Hvordan utflukter aktiviteter hadde du? Og da har jeg skrevet ned litt, fordi jeg hadde veldig mange utflukter og aktiviteter hele tiden. Og det var kjempegøy, så skal jeg bare lese de tingene. Siden jeg hadde funpack, så dro jeg til Brighton Pier, og tok de attraksjonene og sånne ting på den. Var der en kveld. Og så var vi på Lasersom, sånn der norsk vest, og så kjøpte sånn laser og sånn på hverandre. Og så dro jeg til London. Så dro jeg til litt som heter Portsmouth. Så var det sånne sportsdager. Så hadde vi disco 2 ganger, og så hadde vi også en liten disco når vi møtte folk fra andre campuser da. Og vi spiste med dem og hadde disco sånn. Og så var vi i Diable Steak, eller ja. Og så boblet jeg, og så dro jeg jo veldig mange ganger til byen. Vi hadde jo, ja, vi gjorde veldig mange ganger. Vi gjorde det nesten hver dag. Jeg tror vi gjorde det hver dag, faktisk. Bortsett fra de gangene vi dro andre steder. Så, hva er fun pack? Fun pack, det er liksom en ekstra pakke du kan bestille med, som gir deg flere turer til andre steder som ikke alle får lov til å være med på, så jeg er veldig glad jeg hadde det. Siden jeg fikk dra til Brighton Pier, det var så gøy. Så jeg er veldig glad jeg hadde fun pack. Hadde du mye fritid? Ja, på en måte. Ja. Jeg synes det når vi liksom var i byen, og vi ble ferdig med de oppgavene vi hadde, eller noe annet vi gjorde, så det blir sånn fritid, det var liksom flere dager, vi hadde 3 timer, noen 2 timer, 1 time, 4 timer. Vi hadde veldig mye fritid i byen og sånt. Og så, det var ikke like mye når vi var på campus, for da var det liksom, det var mat, så måtte du gå på rommet ditt og hente ting til aktiviteten, og så skulle du gå ned igjen aktivitet, gå inn og spise etter aktiviteten, det var sånn. Da var det fullt kjør, men liksom når vi var i byen sånn, så fikk vi mye fritid. Og det var alle spørsmålene. Det vil også komme en del 3, hvor det er litt mer om, så er det mer om shopping, og så mulighet for det, og med å mye alene, og liksom andre ting da, så det blir gøy. Ta din spørsmål. Så, det hadde vært kjempekoselig. Like denne videoen. Og subscribe, abonnere. Nå har vi kommet 10 000 abonnenter, tror jeg. Og det er jeg kjempeglad for. Og jeg jobber med å få videoene mine litt bedre og sånt. Jeg prøver ut nye programmer, jeg har kjøpt mikrofon, jeg planlegger å kjøpe en linse. For jeg vil ha mine videoer, og jeg må egentlig bare jobbe meg oppover. Så skal vi få den til sammen. Ja. Nå er det best å snakke og slutte på den. Ha det bra!